heter Peder Nilas Tårnesvik. Lager musikk under mellomnavnet mitt Nilas og lager elektronika. 2020 var liksom helt kaos og bare sånn paluba, og så snudde liksom akkurat med albumslippet, så bare snudde alt, og så bare fortsetter ting å gå eksepsjonelt bra. Så det her er jo bare, dette er jo bare midt i blinken. Noen av låtene mine kan på en måte nesten sammenlignes på en måte med en slags skog, eller et fjell, eller en sky, eller et eller annet sånt. Du kan avgrense skogen, og det er veldig enkelt å se hvor skogen er, men det er veldig vanskelig å si hvor den starter eller slutter. For det er jo bare en samling med trær, eller en samling med lyder. Så for eksempel låten min Chaga på albumet er veldig sånn, den på en måte bare dukker opp, og så forsvinner den igjen. Litt sånn som en skog.